Vi vil gjerne få presentere for deg den ledningsfrie sirkelsagen Bosch GKS 18V57G. Den en robust sirkelsag med høy ytelse for profesjonelle. Her tre viktige grunner til å velge dette verktøyet. For det første så kommer GKS 18V57G med en kraftig DC-motor for optimal kuttehastighet, dreiemoment og en jevn kutteprosess. Den perfekt til alle typer grov kutting og har en kuttedybde på hele 57 mm. For det andre så verktøyet et ekstra håndtak med mykt grep og mulighet for å koble den til støvsugeren. Og kanskje viktigst av alt, har sirkelsagen et høyresidet sagblad, som gjør den mer ergonomiske bruk, og arbeidsstykket blir også synligere for bruker. For det tredje den fleksible GKS 18V57G også kompatibel med Festool og Mafell føringsskinner. Gir brukerne totalt rette kutt uansett. Bosch GKS 18V57G sirkelsag perfekt for taktekere og snekkere som bruk for en kompakt og lett sirkelsag som gir høy presisjon og fleksibilitet.